tre. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Halvor. Happy birthday to you. Happy birthday to you. For en flink skolaki. Happy birthday to Halvor. Happy birthday to you. Hurra for deg som fyller ditt år, og deg vil vi gratulere. Hei, alle og ring omkring deg, vi står og ser når vi vil skjere. Bukken ikke deg i snu, oss omkring danse for deg, hopp og sprett og spring. Ønsker deg i hjertet alle gode ting, og se deg så, hva vil du mere? Gratulere. Gratulerer! Hvem har bursdag? Halvor! Yay! Vent da!